Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Pia. Jeg Guro. Og i dag så skal vi åpne marsesken fra Glossybox. Det er unicorn-tema den måneden her. Vi bare åpner for at jeg gidder ikke å vente noe mer, for nå er jeg skikkelig excited. Pia er den eneste av oss som har fått Glossyboxen sin, men vi hadde ikke lyst til å vente, så derfor så bare åpner vi hennes. Og vi har nå også funnet ut hvorfor det har vært litt problemer med Guro sin, for Guro har jo flyttet, og så har det blitt litt krøll med adressene. Ja, så nå håper jeg det ordner seg i hvert fall. Be one of a kind. Se på papiret! Til og med de der markgreiene har en ny farge nå. Vi begynner med den største først. Palmolive Aroma Sensation So Luminous Shower Gel. Den lukter sikkert veldig godt. Og bare sånn at jeg sa, det her er sånn størrelse som er genialt å få med dusjsåper og sånn. Yeah. For det er full størrelse. Den lukta godt. Og det var sånn sommer og sol lukt altså. Originalprodukt på 250 ml, og den koster 40 kroner. Og det er ikke så gæren pris heller. Fancy, fancy. Amika Perk Up Dry Shampoo. Jeg sier det rart hver gang. Jeg digger tørrshampoo. Dette er en fin sånn reisestørrelse. Det er også en stor nok størrelse til at du faktisk får prøvd den, så du vet om du liker den. Jeg er veldig spent på lukten. Ja, lukter sånn blomster, og det lukter liksom rent. Dette er jo sikkert ikke en originalstørrelse, men originalstørrelsen er 232 ml, og den koster 269 kroner. Hei! Det var dyr tørrshampoo. Jeg føler at jeg har bare kastet bort sånn 50 kroner bare for å spraye den der. Men det står her, Amika finner du på hårsalonger, så det er vel sikkert derfor, da pleier det å være litt dyrere stash. Ja, da er det jo litt sånn, da er det sånn fancy-merke, som vi kaller det. Vi har fått sminkekost, det her var jo spoiler-produktet. Ja. 70 kroner koster den. Oi, den var veldig myk. Oh. Og så utrolig fin. Han var veldig lett. Litt sånn billig plastikkfølelse. Sånn. Det var det. Det er øyenskyggekost. Føles veldig fin. Jeg likte den her veldig godt. Er den bra, så kan ikke jeg bry meg mindre om han er billig, for å si det sånn. Det er fra merket Inuet, som står for In Unicorns We Trust. Den var så utrolig myk. Og så synes jeg det var utrolig kul at det var sånn den fargen her på kosten. Og jeg og Pia skal jo nå snart, neste uke, skal vi filme en Glossbox First Impression. Og da kan vi jo bruke den til øyenskygge. Neste er også en kul pakning. Rosa Fancy. Dette er Medusas make-up. Vi har fått noe derfra før. Jeg lurer på, var det en leppestift, tror jeg? Jeg tror det. Metal AF Lip Gloss. Bad Medicine. Den lurer jeg på om kan fargen være i hvert fall. Ja, for det her ser jo ut som det er full størrelse i hvert fall. 90 kroner stykket koster den. Alle produkter fra Medusa Makeup er veganske og cruelty free. Oi, den var fin. I like it. Altså, det her er lip gloss med farge, altså. Du ser den der, den var utrolig fin. Neste produkt er... Jeg liker det ikke, men nå må jeg være litt negativ. For vi har fått en parfymeprøve. Det er ikke... Er det bare meg? Jeg har fått den der før. Ja, og det er derfor jeg er litt negativ, fordi at forrige gang vi fikk den her, så fikk vi en sånn bitteliten sånn miniflaske. Det var litt annerledes igjen, for det her er ikke sånn spruteflaske, det er sånn vanlig prøveflaske. Men vi har... Om det er akkurat nøyaktig samme lukta, det vet jeg ikke, men det var en Escada parfyme det også. Ja, jeg vet ikke hvor mange typer de har. Jeg synes det er veldig greit å få parfymeprøver innimellom. Det er veldig morsomt å få prøver så du kan teste ut. Men nå har det vært veldig mye av det i det siste. Og jeg synes spesielt da når vi får noe som vi har fått før. Nå skal ikke vi sitte her og påstå at det er akkurat samme lukta, men det er jo i hvert fall samme merke. Og at vi da får en så liten prøve når vi har fått en større prøve tidligere. Jeg synes ikke noe om akkurat det her. Pluss at det kortet her synes jeg er helt bortkastet. Det står bare litt informasjon, for det er sånn limited edition, sånn sommer... For årets duft, så det her er jo da årets duft. Ja, så da er det mest sannsynlig sikkert... Nei, det vi fikk prøve på da var selvfølgelig da fjorårets lukt. Men da var prøven vi fikk i fjor mye bedre, for den var større. Den kom i en liten flaske i hvert fall. Men vi bør ikke snakke veldig mye mer om det, men dere vet hvordan vi føler det med disse parfymeprøvene. Vi kan jo lukte da, før vi liksom sier at... Ja, ja. Altså, det er jo ikke det at parfymen lukter vondt. Hva var det? Hva lukter den? Det er sommer, det. Og den lukter et eller annet spesifikt. Den lukter et eller annet sånn... Noe du spiser. Ja.
Sånn jordbær, vingummi type. Den her hadde faktisk jeg vært interessert i å kjøpe. Ja, altså, jeg synes jeg lukta veldig godt. Altså, tingen er jo at sånne prøver skal jo bare få deg interessert, og så skal du gå ut og kjøpe en full størrelse. Jeg også skjønner det, men med tanke på i glosseboksen og sånne ting, spesielt nå som det har vært så veldig mye av disse parfymeprøvene og disse prøvestørrelsene, så er jeg ikke veldig imponert. Det er, for parfymen så er det er 30 ml i de full størrelseflaskene, og den koster 390 kroner. Så det er jo ikke en altfor gæren pris heller. Nei, det er ikke sånn kjempegærent. Men den lukta veldig godt, det var veldig sommerlukt, sånn ordentlig sommerlukt. Så hvis dere har lyst til å prøve en parfym i sommer, så prøv Escada Sorbetto Rosso. Den lukta veldig godt. Hva vi er minst spent på i esken kommer kanskje ikke som noe overraskelse, for vi har nettopp sittet og pratet en hel haug om det. Parfymeprøven, vi sier ikke noe mer enn det, for nå har vi snakket nok om den. Men det vi er mest spent på, der er vi faktisk uenige. For meg så er det tørrshampoen. Jeg elsker tørrshampo. Og det er ikke bare fordi at du skal slippe å vaske håret, men jeg i hvert fall føler det at når jeg bruker tørrshampo mitt hår, så blir det litt sånn trått. Og du får en sånn viss tekstur som gjør at for det første så sitter det bedre i hårfrisyrer, og det lukter bedre. Jeg synes bare tørrshampoo er veldig bra. Det her er nok kanskje ikke en tørrshampoo jeg kommer til å gå ut og kjøpe meg selv med tanke på hva den kostet. Men du kan jo få min også. Å, tusen takk. Vær så god. Haha! Jeg er mest spent på sminkekosten. Selvfølgelig. Jeg digger når vi får sminkekoster i glossyboksene. Spesielt når det er sminkekoster til øyesminke. Fordi at når vi får ansiktssminkekoster, så er det veldig sjelden jeg får brukt det, for jeg bruker ansiktssminke såpass lite. Men når vi får da til øyne eller lepper for den slags skyld. Vi kan godt få det en gang også, for det trenger jeg. Spesielt den her som var såpass fin, og jeg bare digger den fargen som er på kosten. Glossybox koster 179 kroner i måneden. Vi har noen linker under her hvor dere kan lese mer om Glossybox, eller hvis dere velger å melde dere inn, så har jeg også en sånn kode eller en sånn link som dere kan trykke på, som gjør at jeg får Glossy Credits, som jeg da kan bruke til å enten betale for det fremtidige glossybokser, eller så kan jeg bruke dem på lookfantastic.com, som da gjør at jeg kan bestille denne andre boksen. Lookfantastic sin boks? Ja, som heter noe så enkelt som det. Og det kommer til å komme en unboxing av en sånn boks på kanalen vår begynnelsen av april, håper vi på. For vi har begge hatt nok glossy credits til å kjøpe en sånn eske, og vi hadde veldig lyst til å teste ut, for vi ble tipset av dere om å prøve det. Så nå er vi veldig spente. Tusen takk for at dere så på. Håper dere likte denne videoen her. Hvis dere har Glossybox, legg igjen en kommentar og fortell oss hva du var mest fornøyd med denne måneden her. Og så ses vi i morgen. Ha det!